Jeg har selv erfart ved mange anledninger at noen, ja faktisk ganske mange, intellektuelle gjør verdimessige og ideologiske forenklinger som gjør at de mer eller mindre bevisst kommer med uttalelser i tale og skrift som understøtter det ene eller andre totalitære tankesettene. Den sterke selvkritikken som mange vestlige, ikke minst norske intellektuelle, de siste 40-50 årene har rettet mot Vesten, mot kapitalismen og imperialismen, mot kolonitiden, slavehandelen etc., har resultert i en svært forenklet analyse der alle de positive sidene ved vestlig utvikling, som demokrati, demokratiprosesser, sekularitet og menneskerettigheter, er underkommunisert, mens alle de negative aspektene er overkommunisert. Og det har medført et ganske omfattende hat rettet mot USA og Israel, som defineres som eksponenter for maktpolitikk med demokratisk basis. Dermed har det oppstått mer eller mindre tydelige allianser med alle krefter som med en slik forenklet analyse er blitt definert som utnyttet og utbyttet, og palestinere og muslimer mer generelt er blitt en slags alliansepartnere i denne prosessen. Så har en kanskje noe motvillig fått mørkemannskreftene og antisemitismen med på kjøpet. Og et kompaniskap der partneren har religiøse og kulturelle holdninger som i nok så høy grad er preget av autoritære, patriarkalske og hierarkiske strukturer. Som venstresiden i prinsippet egentlig skulle være imot.